En lønnssamtale, det er først og fremst en veiledende samtale mellom deg, ansatte, og din leder om dine fremtidige lønnsmuligheter i firmaet. Det er en veiledende samtale mellom ansatt og leder, hvor man tar for seg temaer som arbeidsprestasjoner, karriere og lønnsutsikter. Det er ikke en forhandling. Det er heller ikke en medarbeidersamtale. Fokuset skal være din lønn og lønnsutvikling. Målet med samtalen er å synliggjøre din verdi for virksomheten gjennom å vise til dine prestasjoner den siste tiden. Er lønnssamtale noe du har krav på? Noen har krav på dem. Jobber du for eksempel i staten eller kommunen, så står dette her i tariffavtalen at du har krav på det. Det er også noen funksjonæravtaler i privat sektor som dette står nedfelt. Men du kan også ha det i ansettelsesavtalen din eller i personalhåndboken i virksomheten. Men om du ikke har krav på det, så er det allikevel mulighet for å be om en slik lønnssamtale. Det viser at du har ambisjoner og et ønske å bidra på arbeidsplassen din. Hvordan kan man best forberede seg på en lønnssamtale? Bruk den lokale lønnspolitikken i virksomheten og kriteriene nedfelt der. Kriteriene sier noe om hvilke kvaliteter arbeidsgiver vil vektlegge i sin vurdering. Snakk med tillitsvalgt for gode tips. Hva er din lønn basert på i dag? Stillingens oppgaver og ansvar, din utdanning og erfaring, ansiennitet, og hvordan rekrutteringsgrunnlaget var da du fikk stillingen. Du ønsker deg høyere lønn, så da må du også se til hva er det, hvordan er situasjonen i dag. Og da ser man jo da på utviklingen av din stilling. Har du fått mer ansvar? Har du fått ledelsesfunksjoner og lignende? Hvordan er situasjonen nå? Utvikling i stillingen, mer ansvar, ledelsesfunksjoner og lignende. Har du tatt kurs eller utdanning som tilsier at du har kompetanse på et høyere nivå enn tidligere? Har du fått nye og mer krevende oppgaver? Jobber du raskere? Leverer du arbeid av høyere kvalitet? Og hvordan er rekrutteringsmarkedet nå? Kan du få høyere lønn ved å søke deg ny stilling? Og så da spørsmålet, hva kan jeg ta opp i lønnssamtalen? Hvilke temaer kan jeg ta opp med min leder? Forhold deg kun til tema lønn og lønnsutvikling. Dine synspunkter, dine forslag for økt lønn, hva du kan gjøre for å få økt lønn på sikt, utdannelse, mer ansvar i stilling, kan du ta på deg andre oppgaver, be om leders tilbakemelding på dine argumenter. Og kanskje viktigst av alt er at du kan be arbeidsgiver komme med noen tilbakemeldinger på dette. For det vi snakker om er jo på et vis å harmonisere dine forventninger til lønn og lønnsutvikling, dine forventninger til nye oppgaver, nye ansvarsområder, og hva er det arbeidsgiver forventer av deg? Og de forventningene man kan ha under en slik lønnssamtale er at de må være realistiske. Det er ikke en forhandling, sånn at ikke ha urealistiske forventninger til hva som kan skje i etterkant av en slik samtale. Ikke ha urealistiske forventninger. Ikke forvent at du automatisk går opp i lønn etter samtalen. Du skal bli lyttet til og eventuelt få konkrete tiltak du selv eller leder kan iverksette. Du vil få innsikt i om din leder støtter argumentene dine eller ikke. Lønnssamtalen er en forberedelse til kommende lønnsforhandlinger, så lurt å ha samtalen i forkant av lokale lønnsforhandlinger. Vi har jo erfart at medlemmer som har gjennomført en lønnssamtale med sin arbeidsgiver i forkant av en lønnsforhandling, ofte kan fremme bedre, mer gjennomtenkte og mer velbegrunnede krav i en lønnsforhandling. Bruk gode, konkrete eksempler fra egen arbeidshverdag for å vise prestasjoner. Grundig forarbeid og dokumentasjon, spesielt hvis du skal sammenligne deg med kollegaer og tilsvarende stillinger. Ikke bruk personlig økonomi som begrunnelse. Det er viktig at argumentene er realistiske, saklige og oppnåelige. Så det er viktig at argumentene dine er realistiske, at de er saklige og at de er oppnåelige.
Har du noen tips og råd til hvordan man skal best forberede seg til en lønnssamtale? Forbered deg. Forhold deg saklig og til fakta. Ikke la følelser ta overhånd. Ikke krev. Det er forbeholdt forhandling. Dette er en samtale. Be om gode råd fra lederen. Hva skal til for å få høyere lønn? Lag en konkret plan for veien videre, enten om det er å fremme krav under lønnsforhandlinger, eller en karriereplan videre som vil gi større mulighet for lønnsøkning i fremtiden. Skriv referat, og send det på e-post til lederen etter møtet, slik at dere sitter med samme informasjon. Dette kan være godt å ha til senere. Noen ganger kan det være smart å prøve å tenke seg noen år fram i tid, om 3 år, om 5 år. Hvor er jeg i denne virksomheten her? Hvilken kompetanse har jeg? Og hvilket lønnsnivå er det jeg forventer på det tidspunktet? Og så vil jeg anbefale deg å gå inn på parat.com/tariff. Der ligger det en del artikler, blant annet en artikkel om lønnssamtalen, hvor du også får tilgang på en presentasjon som viser til hvordan du kan skrive gode argumenter under, til et lønnskrav. Lykke til!